Veldig hyggelig med applaus. Det ikke så ofte på de vanlige forelesningene, så det tar jeg med meg. Tusen takk for det. Veldig gøy å se at så mange har tatt turen til Psykologisk institutt. Jeg forstår det sånn at de fleste av dere har psykologi som valgfag på videregående. Stemmer det, eller? Ja, veldig bra. Og det gøy så langt? Ja. Det godt å høre. Psykologi et kjempebra fag, og det veldig gøy at dere tar tid og kommer her og besøker oss her. Vi vil jo veldig gjerne at mange av dere skal komme hit når dere ferdig med videregående. Fordi det et bra studie, men det også mange ting som vi jobber med, og vi trenger nok flere hjerneceller og gode folk til å løse de utfordringene vi har. Mitt navn er Cato Bjørkli. Jeg jobber som første amanuensis her på Psykologisk institutt. Det betyr at jeg forsker og underviser. Min bakgrunn er litt sånn forskjellig. Jeg tok valgfag psykologi på videregående og fant da ut at jeg hadde lyst til å fortsette. Så tok jeg psykologi i Trondheim, årsenheten der, og det som heter mellomfag, det heter bacheloren i dag, og skulle egentlig begynne på hovedfag, men så gikk jeg over og begynte på profesjonsstudiet i stedet for. Så min bakgrunn er en del forskning, og så tok jeg en psykologutdannelse. Når jeg var ferdig med det, så fant jeg ut at jeg ikke skulle være psykolog, så jeg tok en doktorgrad i stedet for det. Så jeg har både den kliniske siden og den forskersiden med meg. Og det er rett og slett fordi at det er mye psykologien som ikke handler om behandling. Masse deler av psykologien som ikke handler om det å sitte i en pasientrelasjon. Det er masse psykologien som jobber med arbeidslivet, med kultur og samfunn, med helse og en rekke andre problemstillinger. Og det regner med at psykologilæreren deres også er tydelig på at det er et mangesidig fag. Det jeg skal snakke om i dag er bruken av dataspill. Det er noe som vi psykologer er veldig interessert i. Hvor mange her har spilt dataspill? Ganske mange, ja. De aller fleste har vært borte i Norge, ikke sant? På mobil eller konsol eller PC eller sånt. Er det noen som vet hvor mye vi bruker på dataspill i året? Er det en stor eller liten næring, for å si det sånn? Nei, ganske stor. Målingen fra 2017 viser at den norske spillbransjen omsetter for 330 millioner, sånn cirka. På et år internasjonalt så bruker man over 900 milliarder kroner på spill. Åpenbart en stor greie, ikke sant? Veldig mange som spiller spill, veldig mange som lager spill. Det som arbeidslivet har liksom fått med seg da, er at spill er utbredt. Så ser man på de som spiller spill, så tenker man, her er en type adferd som er selvmotiverende. Folk spiller veldig mye og synes det er kjempegøy, og du tenker å be noen om å spille spill. Hvis noen synes et spill er morsomt, så trenger du ikke å be dem. Kan ikke du være så snill, sette deg ned og spille litt. Det gjør man nærmest så fort man får sjansen. Og for arbeidslivet så er det en interessant greie. Hva er det som gjør at folk setter seg ned og spiller spill? Det er et interessant spørsmål. Det man også lurer på, den tiden man bruker på spill, er det helt bortkastet greier? Eller har det noen verdi? Den klassiske klisjeen er at ja, jeg spiller dataspill, bortkastet tid. Men som psykolog så er jeg interessert i en ting. Kan man lære noe av spill? Det er jeg nysgjerrig på. Kan man lære noe av å spille dataspill? Ja, man kan bli sabla god på Minecraft, man kan være dritgod på Call of Duty. Men kan man lære noe fornuftig ut av det? Og så setter jeg fornuftig i anførselstegnet her da, litt. Kan man for eksempel bruke dataspill til å lære seg arbeidsrelevante ferdigheter? Eller er det sånn at dataspill er bare bortkastet tid? For hvis det er sånn at vi kan bruke dataspill til noe fornuftig, ja, da har vi også muligheten til å bruke mer målrettet, ikke sant? Da kan vi plutselig tenke at nå kan vi utvikle arbeidslivet, vi kan utvikle arbeidsrelevant kompetanse på en annen måte enn å sende folk på kurs. Vi kan sende dem på dataspilling i stedet for. Kanskje, ikke sant? Hvis dette funker. Så spørsmålet som er interessert er, kan man lære noe av spill? Kan vi lære noe som er relevant for arbeidslivet? Og det jeg skal fortelle om nå er et prosjekt som vi har jobbet med og fortsatt engasjert i. Og da heter det noen av de begrepene som jeg er veldig interessert i, det heter Virtual Patient Simulation. En stor forskningstradisjon. Virtual Patient Simulation. Hva betyr det? Jo, en virtuell pasientsimulering. For innen psykologien, for eksempel, så er det jo mange av de som jobber som psykolog, og mange av de som jobber på bo- og behandlingssenter og i psykiatrien, for eksempel,
skal forholde seg til mennesker som har ulike psykologiske diagnoser, som har store utfordringer i forhold til adferd og kognisjon, i forhold til kanskje hjerneskade og sånt. Og det spørsmålet, hvordan skal man bli god på å håndtere ulike personligheter og personer i innhelsevesenet? Det litt vanskelig å øve seg på en som kanskje schizofren. For når man skal, hvis man skal øve på noen, så kan det hende man gjør ting galt, og da vil jo den andre personen bli lidende for det. Så det kanskje å finne en måte å trene på som litt mer smart enn å bruke pasient, det kan være lurt. Så, virtuell pasientsimulering. Hvordan kan det se ut? Jo, da lager vi et spill hvor vi simulerer en pasient. Vi lager et spill hvor du har en pasient, og så skal du prøve å forholde den til. Hvordan kan det se ut? Jo, det kan se ut sånn her. Og det her ligner egentlig på en sånn standard first-person-type spill. Da. Det vi ikke ser her et spill som utviklet for å trene kompetanse på de som jobber i bo- og behandlingssenter for unge. Utfordringen for de som jobber på et bo- og behandlingssenter for unge er at de ungdommer som er der, de har adferdsutfordringer og trenger egentlig en veldig høy grad av omsorg. Trenger folk som er virkelig flinke til å tåle som opp- og nedturer, og tåle ganske mye å være god til å forholde seg til andre. Så hvordan blir man god på det da? Det vi tester i prosjektet her er om vi kan bruke et dataspill til å lære folk til å bli god til å forholde seg til barn og unge i psykiatrien. Det vi ikke ser her er en spillkarakter. Her er Mohammed, og det er en pasient som har Asperger. Er det noen som har hørt om Asperger før? Ja, jeg har ikke hørt litt borte, ikke sant? De som mangler en sånn forståelse, har veldig lav grad empati, veldig sånn tvangsmessige tanker, veldig fokusert på ulike ting. Og for en som har Asperger, så er det veldig vanskelig å omgås i vanlige sosiale situasjoner, veldig vanskelig å lese i sosiale signaler. Det betyr også at i en bo- og behandlingssituasjon, så er det vanskelig å av og til få gjennomført helt enkle ting, ikke sant? Utfordringen for den som jobber på et bo- og behandlingssenter, er å få de til å fungere, og kunne stå på morgenen, klø på seg, spise frokost, holde rommet sitt i orden og den slags. Det vi har gjort her er å simulere en pasient som har Asperger. Du som spiller får oppgaven i å sette en gang med å rydde rommet sitt. Hvordan får man noen til å rydde rommet sitt? Kan ikke man bare si, du går og rydder rommet ditt, så sabler jeg mye rot, og vi er jo enige om at du skal gjøre det. Sett i gang. Kan man si noe sånt til en som har Asperger? Kanskje, kanskje ikke. I spillet her så kan du jo få det valget og prøve å gjøre det da, og da går det veldig dårlig. De fleste med Asperger vil reagere veldig sterkt på en sånn direkte beskjed. Det som spilleren her blir utfordret på er å finne en måte å bygge en relasjon til denne pasienten, og på den måten få gjennomført helt enkle ting. Og så får du poeng for det da. Det vil si at du har noe gjøremål her oppe. Du skal få Mohammed til å rydde rommet, du har en annen pasient som også krever tilsyn. I en annen situasjon så skal du få Mohammed til å skifte klær og gå og dusje. Det du ikke ser på skjermen her er som de valgene du har. Har jeg fått beskjed om at han skal gå og dusje, så svarer Mohammed at det er noe skittent der, og regelen sier at jeg skal dusje. Og så begynner han å dunke huet i veggen. Hva gjør man da? Det spiller her en mulighet til å utforske litt hvilke alternativ du har. Du kan si at ja, men litt skitt går bra, for eksempel, og bare prøve å snakke litt rundt det. Du kan spørre om han mener med hva som er skittent. Eller så kan man være sånn likegyldig og si, ja, da får du bare gå rundt da og være skitten. Det vi har gjort da er å latt ulike personer prøve det spillet her. Vi har tatt noen som ikke har psykologiutdanning, og så har vi tatt de som er nesten ferdig utdannet psykologer, de som går siste semester på profesjonsstudiet. Og det vi er interessert i er om det spillet har en funksjon. Det som man har sagt er at man ønsker seg en ny måte å utvikle kompetanse på. Man har sett at noen av de spillene her kan fungere. Her er en annen pasient jeg har brukt, og det er Bettina, og har en borderline-diagnose. Det betyr at det har veldig store opp- og nedturer emosjonelt. Kan være veldig glad, og så blir veldig leise, og så blir veldig sint igjen. Har veldig utfordrende adferd med stygt språk og aggressiv utagering, slåing og sparking og sånt. Veldig vanskelig forhold til. Her kan man øve på det. Det vi har gjort da er å teste det her da. Så har vi spurt oss noen spørsmål.
Vad är det som fungerar och vad är det som inte fungerar? Här är namnet på en uppgave som jag jobbar med och det här är det studenter på mastergradsnivå som har jobbat sammen med oss och genomfört forskning. Vi funnet flera ting jeg skal trekke fram noen av de viktigste funnene kanskje. Det viktigste funnet er kanskje at de som har prøvd spillet opplever det som relevant. Det er ikke bare et dataspill. Det oppleves som noe relevant for den problemstillingen som tas opp. Det gjør også de som har en ganske høy utdanning innen psykologi, altså de profesjonsstudentene som vi spurte. Det vil si at du er nesten ferdig utdannet psykolog. De mener også å se en relevans for det her. Man ser også at spillet har ulike effekt. Det er ganske interessant funnet. Hvem opplevde at dette var mest nyttig? Og da ser man at de som var uten arbeidserfaring i psykiatrien fra før, hadde liten eller ingen erfaring fra å jobbe i psykiatrien før, opplevde dette som veldig nyttig. De som hadde jobbet en del, vært på bobehandlingssenteret og jobbet der, hadde litt mindre utbytte av det. Men begge gruppene hadde da sagt at dette er veldig nyttig. Det tredje vi interesserte er om spillet klarer å gjenskape en som har Asperger. Klarer man å vise det frem i et dataspill på en sånn måte at det fremstår som viktig og relevant og ekte. Så det er vurdert hvor man gjenkjenner de symptomene som en Asperger har. Med symptom så mener jeg de kjennetegnene og særtrekene som en typisk Asperger-pasient har. Det vi finner i våre studier er at dataspillet ser ut til å klare å gjenskape for eksempel Asperger og borderline-diagnose, som en andre pasientgruppe som var interessert i. Dette er bare starten på et prosjekt som kommer til å gå en god stund fremover. Og det er den første brikken som gjør det interessant å se på hva kan vi da få til. Hvis dataspill fungerer på her, hvordan kan vi gjøre det da? Da kan vi kanskje bruke det inn i psykiatrien. Vi kan prøve å utvikle andre spill som tar andre pasientgrupper. Vi kan kanskje lage spill for andre arbeidssettinger også. Og det som vi mangler i den psykologi, som jeg ønsker mye mer av, er de som er interessert i teknologi, interessert i IKT, men også har et hue for å forstå psykologi. Kombinasjonen mellom datakunnskap, psykologisk forståelse og litt metodekunnskap, det er jo gull verdt for oss. Det prosjektet her kommer til å fortsette en god stund til, og vi ønsker oss veldig gjerne at flere kommer til oss, så vi får fortsatt forskning i år. Og med det sier jeg takk for meg.